både på trenerkurs og vi som utøver for å bli bedre på ski. Lære å trene små unger og hverandre og mye forskjellig. Og mange øvelser som veldig enkle som man ikke har tenkt på. Og mange nye innspill for forskjellige personer, så det var mye bra erfaring å ta med seg hjem igjen. Altså, det ikke helt feil å ha fri for jobb når det sånn litt vel. Nei, ikke minst. Det var jo mer gøy da. Det å kjøre full Norgescup og clean det så godt man kan, og så får man se. Hadde det vært anledning til et World Cup, så hadde det vært himmelig gøy, men det ville jo vise seg.